Populær. Om en snau uke starter VM i skiskyting i Østersund. Og der skal Ole Einar Bjørndalen forsøke å ta nok et gull. Han har 9, men det tok lang tid før skiskytterkongen klarte å bli verdensmester. I ensom majestet. Ole Einar Bjørndalen gjør siste forberedelser for VM i Østersund. For mens resten av landslaget trener her på Savalen, er Bjørndalen kun omgitt av sine egne tanker på skisjøen. Jeg gjorde det i fjor, og da funket det veldig bra mot løpet som gikk i Østersund. Så det var en del økter som jeg synes funket veldig bra, så da, jeg liker å kopiere det som er bra. Han har 5 OL-gull. Sitt inn i pluss 1. Og 80 verdenscupseire. Jeg er så imponert av den mannen. Jeg er så stolt av å være landsmann med den mannen. Men sin første individuelle VM-seier tok han ikke før i 2003. Jeg hadde tenkt å ta VM-gull lenge før 2003, og spesielt i 2001 så var jeg veldig bestemt at jeg skulle vinne, og da så det veldig bra ut, men så datte jeg på siste runden i Slovenia og tappte også et VM-gull som ble nummer 2 igjen. Oi, så faller Ole Einar! Nei, og nei, og nei, og nei! Kom deg i gang da! Uff, uff! Hvorfor skulle dette skje, Ole Einar? Ole Einar, jeg sier gratulerer med sølvmedaljen, men jeg ser du er fryktelig skuffa. Ja, jævlig skuffa. Jeg tror jeg hadde 26 starter i VM før jeg vant et VM-gull, og de er, for meg så er det fryktelig dårlig. Hvis du har statistikk av de siste 7-8 årene, så tror jeg vinner cirka hvert 5. eller 6. løp jeg stiller opp i. Alle folk rundt deg vil jo at du skal vinne, og alle spør hvorfor du ikke vinner, så det blir jo også et mental press. Så det er på en måte, jeg var veldig, veldig fornøyd når jeg vant det første VM-gullet i Russland. Da var det som hørt på byllen, og da gikk det lettere neste gang. Han hadde forberedt seg ekstremt under vanskelige forhold for å takle kulde og vind i Russland. Så lander jeg der borte med flyet, og vi går ut av flyet, så er det 0 grader og 0 vind. Så det var liksom litt ekstremt da, at det var ingenting av det jeg hadde trent for. Nå er det snart 5 varmegrader i Vest-Sibir, Rodelei. Bjørndalen vant enkel 10 kilometer i sprint, men det telte ikke liksom, for det var ikke det jeg hadde trent for, men så kom det siste løpet. Da var det grisevind og 15 minus, og da skjøt jeg 20 treff. Det var det jeg hadde trent for, og det løpet husker jeg vanvittig godt. Og det blåser, se hvordan det sveier. Og han får ikke trekt av. Han får ikke trekt av. Og han treffer! Ja, det er bra gjort, men hvor lenge var det? Han står lenge, og det blåser kolossalt! Nei, det kan ikke gå. Du må ikke skyte nå. Han står og står, og Poiré kommer. Men treffer! Ja, det er helt utrolig. Nå blåser det skikkelig, altså. Og det blåser. Og treffer! Har du sett på maken? Nå er du nesten i mål, Ole Einar. Treffer du? Ja, ja, han er verdensmester! Han er verdensmester! Ja, jeg tror nesten han er det. Og ta den siste. Poiré er inne. Og han står lenge. Han er gæren. Han treffer! 4 fulle hus i dette været! I omkamp! Oi, oi, oi! Den fellesstarten, det er kanskje noe av den beste løpet jeg har gjort i hele mitt liv. Og plutselig hadde Bjørndalen funnet fram til riktig VM-oppskrift. For 2 år senere slo han like godt til med 4 VM-gull i østerrikske hoppfilsen. Med ytterligere 2 gull under VM i Anterselva i 2007, står Ole Einar Bjørndalen i dag utrolig 9 VM-gull. Blir aldri Ole Einar Bjørndalen mett? Nei, overhovedet ikke. Jeg er mye mer sulten i år enn jeg har vært før, så når jeg vinner renn, så får jeg enda mer motivasjon til å bli enda bedre og prestere og trene hardere og gjøre ting litt smartere for hvert år. Så det er liksom det som driver meg på en måte. Og nettopp av den grunn blir ingen overrasket om det 10. VM-gullet kommer i Østersund.